Da har vi kommet til oppgave B, og det handler om å finne tolkning av alfa. Så vi skal spesifikt vise at alfa er lik den deriverte av p med hensyn på l, og så skal vi gange med l delt på p. Så spørsmålet er, hva er denne venstre siden her for noe? Det vi kan er at vi ser at vi ganger med en brøk her, og når vi ganger med en brøk så er det samme som å dele med den motsatte brøkken. Den inverse brøkken. Så vi har ddl, så kan vi dele med den omvendte, som er da p delt på l. Men dette her er det samme som å dele teller med teller og nevner med nevner. Så vi kan skrive om igjen, så skriver vi sånn som det her. Og nå ser vi det, at en endring i p delt på p, det er prosentvis endring. Og en endring av L delt på L, det er også prosentvis endring. Så vi kan tenke oss at dette uttrykket her, det står for prosentvis endring i innsatskraften L gir en prosentvis endring i antall produserte enheter P. Så det er det vi kaller for produksjonselastisitet, altså prosentvise endringer her. Og det er en nyttig størrelse. Så det var en liten digresjon, men det forklarer litt hva dette litt greske uttrykket her, som vi skal vise, hva det står for. Så for å vise den likheten her, at alfa er da produksjonselastisiteten, så må vi regne ut disse to uttrykkene her, og la oss gjøre det hver for seg. Så 1, dp, dl, er lik. Og så må vi da sette inn for p da. Sånn som det her. Det er da b gange l alfa gange k beta. Sånn, satt vi inn for p. Vi skal derivere dette uttrykket med hensyn på l. Så alt som ikke er avhengig av l kan vi sette utenfor derivasjon. Så vi får b k opphøyd i beta. Derivert med hensyn på l er da l i opphøyd i alfa. Her kan vi bruke hovedregelen, så kan vi da sette alfa ned og trekke 1 ifra opp i eksponenten. Da får vi b k beta gange alfa l alfa minus 1. Ok, så det var et uttrykk for den deriverte. Så tar vi det uttrykket nummer 2 her, l delt på p. Det er da L, og så setter vi inn for P, som er B, L i alfa, K i beta. Nå kan vi bruke kjelleromskriving på L-en, så får vi da L gange L minus alfa, da, delt på B, K, beta. Husk at det står egentlig L i ente der, og da kan vi summere eksponentene, siden vi har samme grunntall, så vi får da L 1 minus alfa, delt på B, K, beta. Sånn. Da har vi funnet et uttrykk her. Nå skal vi da gange 1 og 2 med hverandre, så da får vi dp dl gange l delt på p er da lik. Sett først inn det uttrykket her. B k beta alfa l alfa opphøyd i minus 1. Gange, så setter vi inn det uttrykket her. L 1 minus alfa dele på b k opphøyd i beta. Men her ser vi at vi kan forkorte litt, så vi sitter igjen med alfa L, alfa, alfa minus 1, gange alfa 1 minus alfa. Sånn. Igjen så kan vi slå sammen L'en her og summere eksponentene. Så vi får alfa L, alfa minus 1, pluss 1 minus alfa. Da slo vi sammen de to eksponentene her. Her ser vi det at minus 1 går mot 1, og minus alfa går mot alfa. Så vi sitter igjen med alfa L i 0, det her, som er 1, og dermed så får vi alfa. Og da har vi vist det vi skulle vise.